Vi er fan med Universal Studios. Det vil si inngangen, men er fullt av shoppingding her, så det gøy. Vi må bare vente på Nano. Vi skal møte Nano I dag, så det blir koselig. En tur innom gavebutikken først. Det litt morsomt da. Selv alkohol her. Da Simen også skiftet. Se så søt! Vent, dekkara! Den her, egentlig han sin, og den der egentlig min. Men det passer ikke. Så, da måtte vi bytte.
det regner ganske mye, og det iskaldt. Det ikke vatter, jeg bare med meg lue. Men ja, vi... Det går sikkert fint. Det går sikkert greit. Da har vi ankommet Kyoto, og vi gikk innom en tilfeldig ting. Og så fant vi disse her. Det mochi, men de var skikkelig tynne. Og de var skikkelig gode, så jeg bare kjøpte dem. Vi her! Vi fant det! Endelig! Pokémon-senter! Det vanskelig med tog her, ass. Synes jeg I hvert fall. Det ikke så veldig mye å se akkurat her og nå. Vi I Kyoto ved Fushimi Inari. Men alle går rundt med paraplyer, og det regner masse. Så vi bare går rundt og ser litt til gaten her, egentlig, før vi går opp til den faktiske greia. Kjøpte en majsuppe. Det litt spennende da.